Den svenske influenseren Angelica Blick har forlovet seg. Angelica Blick er en kjent skikkelse i hjemlandet, og har over 1,1 million følgere på Instagram. Blick har vært sammen med André Bonghell i flere år. Han er for så vidt på Sveriges landslag i thaiboksing. Så vet du det. I klippet Blick har lagt ut, ser hun at hun snorkgriner. Jeg snorkgråter. Ja!